Ta, vær så god, så tar du fra akkurat det. Du perlen sparker han ut. Et moment som vi egentlig kom til noe som er litt rart, det det der etter at jeg tatt flaska fra Fredrik. Ja, nå står jeg. Du skulle ut på et eller annet punkt. Nå står jeg og trua ganske lenge, lenge før jeg besøkte. Han, det jeg som passer på meg nå. På en hus og ikke sant? Ja, så Ja, da hopper vi over hele den her passasjen som vi stoppet på nå. Det var her det balla seg til. Ja. Og tenk på i går kveld. Den der jævla døve vitsen med TV-en og mikrobølgeovnen. Den er, lyser jo liksom 1985 av. Hvis vi vil stryke noen ting, så stryker jeg den gjerne. Ja. Men du kan jo si at du serverer til verdens beste. Ja, herregud. Må jeg beholde den, så skal jeg servere den.